Nå jeg I verdens største flyktningeleir. Den ligger I det østlige Bangladesh. Her bor det 900 000 mennesker som pakket sammen på et veldig lite område. Husene står tett I tett. De lever veldig tett på hverandre. Husene veldig enkle, bygd av bambus og enkle materialer. De heldige så har de et blikktak, men de fleste har ikke det. Området svært utsatt for katastrofer. Disse menneskene som bor I denne leiren har vært her nå I 2,5 år. De flykta hit I løpet av 2 hektiske uker I august 2017. På hver kvadratkilometer bor det 40 000 mennesker. Da sier det seg selv at det veldig vanskelig å holde avstand. Det stor fare for utbrudd av korona. Og det I tillegg dårlig med rent vann og elendige sanitære forhold. Røde Kors styrker nå tilbudet I og utenfor leiren. Det opprettes håndvaskstasjoner og nye vannstasjoner. Det gis opplæring I smittevern. Det opprettes isolasjonssentre. Og det tilbys ambulansetransport for de som har behov for det.